Stavanger, the most beautiful city in Norge. Wow, det så jo ikke verst ut. Sol i Stavanger. Men kan det vare? Svaret er nei, det kan ikke det. Det er ikke lenge til å komme regnet igjen. Og regnet det skal dominere, så ser alle dagene på hele langtidsvarselet også. Dessverre, men det var i hvert fall et fint bilde. Det er jo sånn som Stavanger ofte er, litt lurete. Med tilsynelatende små perioder med fint vær. Men så er det kaldt, og så regner det, og så får du aldri sjanse til å nyte den lille solen der er. Og håper på at det blir bedre. Men nå er jo sommeren over. Dere får i hvert fall ha en riktig, riktig god mandag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du slår meg til det! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.